Innspillingene på Notis samler 5 dyktige musikere fra vår nordlige landsdel under ledelse av gitaristen Torgeir Stubø. Torgeir Stubø, du kommer fra Narvik, du. Ja, Narvik i Nord-Norge. Er det så mye jazzmusikere oppi der egentlig, ja? Nei, jeg må vel være ærlig og si at jeg er nok så isolert, selv om det selvsagt spilles jazz der oppe, det gjør det. Nå har du jo, så vidt jeg skjønner, skal vi si sambygding eller sambyinga med deg her, likevel? Ja, det er jo nærmest nordnorske trøndere av det her, altså. De er fra Nord-Norge, hele gjengen egentlig, men 3 av dem har flyttet til Trondheim. Så dere treffes en gang iblant da, liksom? Ja da, vi spiller ganske ofte sammen likevel, reiser sammen og spiller. Møtes midt i mellom da, så ikke blir så lange reiser på noen? Ja da, det skjer ofte det. Kan du si noe om denne låta di som vi nå skal høre, som heter Mickey Finn? Ja, vi skal spille en sambalåt som har skrevet selv, som heter Mickey Finn. Og det er navnet på en kjent fiskeflue, veldig god fiskeflue. Kalt for streamer også, det er selvfølgelig for å fiske tilhengere da. Og samtidig så er det en kanadisk whisky. Hvis ikke det første går da, så skal den slå liksom denne whiskyen da, andre omgang. Ja, det skal jo bli spennende å høre det. Du kan få lov å gå på plassen din og bli sammen med de andre.